Jag krismagare, jag är lika mot. Armano, Patron, Cassieri, Quindi, Gattuso. Thank you.
Giovanni. Hallo. Daniel kommer, alle klapper. Jungelyd? Ja. Det skal bli litt klapper. Ok. Jungelyd skal bli mye opp. Vent da, kom det ordentlig inn da. Jeg og Amir og Ali lager jungelyder. Og ikke Anders. Armano, Pazzotti, Casieri, 15 Gattuso, 16 Callo, 17 Mollano.